I år, Stig Johansen, som vel var på juniorlandslaget. Ja. Må vi ikke glemme søsteren hans heller, da, som også spiller på damelandslaget. Jaha, som I Canada nå. Ja, riktig. Og hockey skal jo bli gren for damene også I olympiske leker, hvis I hvert fall det internasjonale hockeyforbundet får det som de vil ha det. Ja, men de fikk vel nei I første omgang. Så det må vel opp på neste gang det møte om det. Eller internasjonale kongress, eller hva det heter. Ja, fint skal det være. Det igjen 6.50 av kampen. 6-2 til Furuset. Og vinner Furuset her I dag, så de altså Norgesmestre med 3 strake seire. Og da skal vi vel også ha kongepokalutdeling. Vegard Barli, Patrick Scott, nummer 33. Jon Magne Karlstad. Det et bra skudd ofte, Jon Magne. Og så det en mann fra hvert lag ut igjen. Arne Bilkvam og Petter Salstun. Nei, Jørgen Salstun, han som har en egen... jeg vet ikke hva de uenige om. Et eget oppgjør. Arne Bilkvam har I hvert fall mistet hjelmen, tatt av seg hjelmen. Arne Bilkvam, ja, 29 år gammel med 25 VM- og OL-kamper. Her får vi dette. Skal vi se, der ser vi at Jørgen Salsten borte. Ja, Arne mener at Jørgen begynner med dette her, da, og at han tar igjen, så... men de like gode begge to. Jørgen Salsten, stor og sterk. Mye utvisninger det blitt på Jørgen etter hvert. Han ja. Ofte innblandet I sånne ting. Ja, det godt å ha en sånn på laget. Politimann kalles det I NHL, ikke det? Jo, han vel ikke sånn akkurat han, men Neida. Han har vel en evne til å gå litt over strekket. Peter Eriksson til Peter Salsten. Tommy Jakobsen. Fin passning ut til Cato Andersen fra MS. Cato MS Andersen, som de kaller han. Tommy Jakobsen, Cato Andersen. Marius Ratt. Jon Magne Karlstad. Og lagene kan egentlig spille som de har gjort, for det 4 utespillere på hvert lag. Petter Salsten. Tor Helge Eikeland. Marius Ratt. Ole Eskild Dahlstrøm. Og Furuset velger å spille safe. Det må bli icing ettersom det 4 utespillere på hvert lag. Icing altså spill fra egen banehalvdel over forlengelsen av motstanderens mållinje. .542 igjen. 6-2 til Furuset. Resultatet vel det rett bilde av matchen også. Det vel, hva skal man si, slik det skal være. Ja, Furuset dominerte altså annen periode fullstendig. Vant den 4-0, mens de første og siste periode, som har vært relativt jevn. Første periode kanskje med et ødelite overtak faktisk I spill og muligheter til Vålerenga, men altså 1-0-ledelse til Furuset da. Lars Bergseng der. Øyvind Løsomån. Og Torbjørn Ord skal være nede og blokkere. Ja, vi ser hvor godt beskyttet keeperen med leggskinn, og der ser vi snapphansken, som som en liten pose, skal vi si. Vi ser spakhansken, som han holder kølla I. Og selvfølgelig gitter og hjelm og alt mulig. Her får vi dette skuddet fra Løsomån, som Torbjørn Orskau redder. Så Furuset. Der står Ole Eskild, som heldig å få med seg pucken, og går forbi og skyter. Ja, rask dragning, men Jarl Eriksen var fint nede der. Løsomån, det Lars Bergseng. Skudd via en kølle og utenfor. Løsomån. Roy Johansen. Ganske
snart har begge lag fullt mannskap på isen. Skal vi se på Geir Hofta. Ja, velger å gå litt for langt inn. Skutt litt før på Jan Eriksen, så har begge lag fullt mannskap på isen. Geir Hoff. Så kjempes det voldsomt nede i rundvannet der. Ole Eskil går på løsånden. Synes han har fått litt slem behandling, men noe veldig alvor i bataljene blir det aldri. Og denne gangen så vet jeg ikke om dommer Roald Nilsen, som jeg synes for så vidt har greit seg ganske bra i denne kampen. Kanskje, i hvert fall etter vår mening, gitt noen ganger for mye en utvisning til hvert lag. Ja, det men ok. Nilsen har ingenting med resultatet å gjøre. Nei da. Her ser vi Geir Hoff som blir holdt voldsomt av Steve Brown med kølla. Og Steve Brown gir seg ikke, henge på som en klegg, og så kommer store sterke Lars Bergseng til. Og så kommer Løsomoen og Ole Eskil. Så dyttes det litt og knubbes litt, og Ole Eskil er borte der. Her er Martin Andresen også, nummer 19, kommet inn på Furuset. Sammen med nummer 14, som vel er Rune Kraft. Nå bruker de alle ja, spillerne sine. Nummer 23, Bjørnar Sørensen. Ja, da. Han lager dem som en rekke, da. Det er tre spillere som ikke har vært på isen før i denne kampen. Jeg tror ikke de har vært i det hele tatt på isen i finalene, de tre finalene. Nei, det har de ikke vært. Men Bjørnar Sørensen spiller på juniorlandslaget som var i Finland og fikk en skinnfølse etterplass. Det lurer jeg på også. Jeg er ikke sikker på om Rune Kraft forresten i farten. Jeg lurer på om ikke han er der også. Ja da, i norsk ishockey, de er godt forspent. Det er faktisk, det er jo bare Norge, Sverige og Finland som hadde lag i, har lag i alle fire av VM. Altså for... Eldre junior er VM, yngre junior er jo EM da. Også damer og A-herrer. Så rekrutteringen i norsk ishockey, den er det i øyeblikket ingenting å si på. Vi mangler bare en 60-70 ishaller til, så hadde det vært bra. Ja da, politikerne rundt i Norges land, de ordner det på et øyeblikk. Ja, det hadde vært en, det hadde vært hyggelig. Ja da. Vi ser her. Ja, jeg vet ikke, Kjell Kristian, jeg ser du står ved siden av Ole Eskil. Han skal kanskje på isen akkurat nå, men skal vi få en ørliten uttalelse der? Ja, Ole Eskil Dahlstrøm, du skal ikke på isen akkurat nå, nei. Nei, jeg får vente litt grann. Nå er det en andre smøte på. Ja, du skårer det sjette målet og siste Furuset-målet. Det er bare tre minutter igjen til dere norske mestre. Hvordan er det? Ja, deilig. Fan, vi fortjener i hvert fall. Det har blitt mye hockey, og på en ung kar er du veldig sliten. Nei, litt grann. Det er litt ekstra moro når vi spiller innom, da. Du var litt klammeri ut på her i sted. Er det ampert? Nei, du er ikke noe hissepropp, du. Nei, jeg må bare si fra når de gjør det gæren. Det må jeg få lov til. Det er riktig. Gratulerer så mye, Ole Eskil Dahlstrøm. Ja, Ole Eskil er jo blant de spillerne som har hatt hardest program, og så kommer Jon Magne igjen, og denne gangen redder Torbjørn Olskjær. Med altså både A-landslag og juniorlandslag, og jeg vet ikke hva, og Furuset, og nå tre NM-finaler. Og skal nå da begynne den virkelige oppladningen. Her ser vi det siste skuddet til Jon Magne Karlstad, som Torbjørn Orskjau, som har udekket, ikke hadde noen store problemer med å redde og blokkere. Nei, det blir en tøtt program, men jeg tror de aller fleste, kanskje bortsett fra Vålerenga, er glad for at vi nå er ferdig med NM, slik at man da kan begynne å forberede seg først med landskampen mot Sverige denne uken. Neste onsdag og torsdag er det vel, eller er det torsdag? Nei, det er onsdag og torsdag. Det er to landskamper mot Sovjetunionen, Lillehammer og i Sarpsborg, tror jeg. Og så har vi jo da Finland like før påske, alle på hjemmebane, før VM begynner 16. april med kampen mot Sovjetunionen. For Norges vedkommende da. Ettersom vi er sidet lavest, rykket opp fra V-gruppen, så møter vi jo de antatt sterkeste i de første kampene. Sovjet, Tjekkoslovakia, Sverige og så videre i de første kampene. Skyter Peter Eriksson over mål, og det er igjen 2 minutter og 25 sekunder av kampen. Det
Ja, vi får håpe at de får komme til gang med utdelingen av kongepokalen, for vi må vel regne med at den vil havne hos Furuseth med 4 måls ledelse og 2-25 igjen. Det greier vel ikke Vålerenga, får vi tro. Og hvem som skal dele ut kongepokalen jeg ikke helt sikker på, men vi skal nok se det når det skjer, hvis vi greier å få det med i vår sending. Ja, det nok Ole Jakob Libeck, tenker jeg, fra... Ja. Så det avblåsning for offside. Da det jo slik at neste år, neste sesong, så åpnes jo denne byhallen i Oslo, eller Oslo Spektrum, som den vel skal hete. Og både Vålerenga og Furuseth planlegger å legge i hvert fall deler av sine hjemmekamper nettopp i Oslo Spektrum. Det riktig. Særlig Furuseth har jo vært, skal vi si, plaget i gåsøyene av at Furuseth-hallen er alt for liten. Vi har denne nykonstruerte rekka inne da, med Rune Kraft, nummer 14, nummer 19, Martin Andresen, og nummer 23, Bjørnar Sørensen. Hyggelig at alle får spille nå mot slutten, slik at de har vært på isen i NM-finalen. Men utpå nå kommer da første rekka, første femmeren, med Geir Hoff, Jarle Friis, Ole Eskild Dahlstrøm, Petter Schalsten og Tommy Jakobsen. Det er klart at også flere og flere norske lag satser på en slik knallsterk første femmer, i likhet med Stjernen, som sikkert mange husker Stjernens første rekke. Eller hvis vi går da til Sovjetunionen, for eksempel, med denne Makarov, Krotov, Larionov-rekka, som nå oppløst. Vi husker sikkert mange tilbake til Petrov-rekka og så videre. Sovjet har jo alle år kjørt på en knallsterk førstefemmer. Ja, det er bevisst politikk at den bruker har en typisk førstefemmer. Og så ser vi her, prøvde Jarle Friis å treffe Geir Hoff, men fikk ikke kontroll Geir. 1.37 igjen av kampen. 6-2 altså til Furuseth. Men vi skal huske at Vålerenga leder tredje periode 2-1. 1-0 til Furuseth etter første periode, 5-0 etter andre periode, og nå altså 6-2. Ja, Furuseth er vel det første laget i historien som slår Vålerenga 3 ganger etter hverandre i Fjordland. Det er sjelden kost. Arne Bilkvam, Torbjørn Norskau blokkerer, slipper pucken. Men det var blåst allerede, han skal jo kunne få lov å blokkere i 3 sekunder. Uten at dommerne blåser, men om det var 2 sekunder og 8 tid eller akkurat der, var jeg ikke helt sikker på. Det er jo ikke riktig å blåse der, for pucken ble jo dratt ned i zonen til Furuseth igjen. Her får vi dette siste skuddet fra Arne Bilkvam, som sitter i snappen til Torbjørn Norskau. Det er vel en av Torbjørn Norskaus svakheter, og at han er dårlig til å orientere seg hvor andre spillere er og sette i gang spill igjen. Det blir ofte med at han går med den i snappen. Det er bare ett lag i Norge, roper Furuseth-tilhengerne. Det er jo Vålerenga-tilhengerne som ofte roper det også. Men denne sesongen er det helt klart at dobbeltvinner Furuseth, altså vant både grunnserien, de vant sluttspillet som Vålerenga gjorde for 2 sesonger siden. De har vært Norges klart beste hockeylag, både på papiret og i virkeligheten. Så spinner de tilbake til Torbjørn Norskau. Det er igjen 33 sekunder av kampen av denne NM-finalen, denne tredje NM-finalen, som egentlig kunne gått over 5 kamper, men som altså ble avgjort på bare 3 da. Og dette laget fra Furuseth i Oslo blir Norges mestre foran Vålerenga. De to Østfold-lagene, Stjernen og Sparta, ble slått i semifinalen. Og vi skal ta med oss sluttsignalet, og da skal vi få en kort sluttkommentar fra Geir Hopp, en av de sentrale spillerne i Furuseth. Kampen er slutt, publikum jubler, spillerne strømmer til Torbjørn Norskau, og en sluttkommentar fra Geir Hopp. Utrolig sympatisk av deg, Geir Hopp, og vente med å juble til du har snakket med NRK. Jeg må først få gratulere med seieren nå. Var det veldig morsomt å bli norskmester? Ja, det er herlig, i hvert fall med en sånn gjeng som Furuseth, for det er bare et par stykker som har blitt norgesmester før. Og vi har vært ordentlig sultne hele vinter, så det var herlig.
Det var fullstendig enveiskjøring. Det har kontrollert alt hele kampen gjennom sin selv. Kanskje hadde det litt flaks i første runde. Ja, vi spilte på en litt annen måte enn vi har gjort i de to første kampene, for vi gikk litt mer hjem på banen og prøvde å hele tiden ha folk på riktig side av motstanderne, og det var en veldig kattaktig i dag. Vålerenga gikk rett i bare, og dere vant som fortjent. Du, nå skal jo du snart til VM i Schweiz, og vi vet du har et kne som er hardt utsatt. Hvordan er det med det? Ja, det har gått bra nå i sluttspillet. Jeg har fått litt hjelp av visse leger, så vi får kanskje hvile et par dager nå, så får vi begynne på den VM-oppkjøringen. Men nå skal du først ut og juble, Geir Hoff, og jeg må si at jeg ønsker deg og dine fullsett kolleger hjertelig til lykke med titlen, og ha en god og hyggelig feiring. Ja, det skal vi ha. Takk skal. Ja, vi må bare slutte oss til gratulasjonene vi til Furuseth, og jeg ser at ishockey-president Ole Jakob Libeck er kommet ut på isen der. Skal dele ut kongepokal og premier til Furuseth. Her skjer det. Petter Schalsten får kongepokalen fra Ole Jakob Libeck, presidenten i Hockeyforbundet. Og det er den syvende bøtta det, som det heter, til Furuseth. De har vært seks NM fra før. Og her ser vi spillerne. Torbjørn Orskaug, keeper. Vi ser Tom Jakobsen. Vi ser Kato Tom Andersen med ryggen. Morten Andresen, som alle kysser kongepokalen. Og vi ser Knut Valby der. Vi ser Jarle Friis med skjegget. Og vi ser de andre gutta, Kato Andersen. Alle er like glad for å holde i kongepokalen. Ole Eskil må titte skikkelig på den. Og en virkelig fortjent seier og et fortjent Norgesmesterskap til Furuseth, som også får gullmedaljene da. Og vi skal holde det gående litt her. Jeg skulle også likt å ha hatt en liten prat med George Kingston, om ikke akkurat i denne sendingen, så i hvert fall til Sportsrevyen i kveld. Vi får prøve om noen kan hjelpe oss å få tak i George Kingston. Høre hva han sier både om spillet her og om sjansene foran kampene mot Sverige torsdag og fredag denne uken på henholdsvis Kongsberg og Lillehammer. Ole Jakob Libeck altså, president i Norges ishockeyforbund, og Kjell Kristian, du har tak i mens vi ser denne utdelingen. Du har Geir Myhre, som jo er mulig trener for Vålerenga neste år. Hva vet jeg, trente altså Manglerudstad denne sesongen. La oss få en kommentar fra Geir Myhre. Ja, jeg står her med Geir Myhre, og er det sannsynlig at du er den nye Vålerenga-treneren? Det er nok meget sannsynlig, ja. Da er vi enige om det, Jon, så slipper jeg å lure mer på det. Men hva har du å si om dette som har skjedd her på Jordal i kveld? Nei, først får han jo gratulere Furuseth, som jeg synes holder et nivå i norsk hockey som ingen andre lag gjør i dag. Så det er bare å gratulere Furuseth. Det har vært litt opp på det med Furuseth også, men stort sett har det vært bare opp denne sesongen, og nå var de helt umotståelige. Etter hvert som sesongen har gått, så har Furuseth holdt en mye jevnere kurve enn de andre er vel kanskje over høyden for i år. Og det er klart, Furuseth har jo bare blitt bedre og bedre. Når du ser fremover mot VM og VM-spillerne som er aktuelle ut på isen i dag, hva har du å si til det? Nei, vi må jo være klare over at det er jo de beste spillere av Furuseth som også er motoren, og kanskje det beste på det norske landslaget, så sånn sett så lover jeg vel godt. Når det gjelder Vålerenga som du skal overta, det må bli en del strafferunder i den løypa der før du slipper de ut på isen til sesongen igjen. Det er vel kanskje litt tidlig å begynne å gå ut og kritisere og si noe nå, men det er klart vi får jo prøve å matche Furuseth neste år, for det er klart i Vålerenga så er de ikke fornøyd med sølv, så vi får se. Nå er vi jo vant til at Vålerenga er litt opp og ned i alt mulig, men dette var liksom, det var liksom så på en måte, jeg må nesten bruke ordet hjelpeløste perioder. For det første så får vi jo da tenke tilbake på fjoråret hvor Vålerenga ikke kom til sluttspill, så er klart i år har de tatt sølv i serien, sølv i NM. Så for så vidt så får vi si at det er en brukbar innsats. Det er klart det vi står i finalen nå er at Furuseth per i dag er et mye bedre lag, og det er klart det er vel det vi skal prøve å rette på neste år. Da sier vi tvi til Geir Myhre og Jon Hervik Karlsen overtar. Takk skal du ha, Geir. Ja, Kjell Kristian, lett foran deg omtrent står Roger Lindqvist litt til venstre for deg der nede ute på isen ved Furuseth-boksen. Det er Furuseth-treneren. Jeg vet ikke om vi skulle prøve å få noen ord. Han går akkurat inn i boksen der. Om vi skulle få en kort uttalelse fra Roger Lindqvist, og kanskje også spørre han om han har tenkt å fortsette som trener i Furuseth neste år. Men her står altså Furuseth og jubler og er så glad over en NM-titel
nummer 7 i klubbens historie. Den første til Furuset siden 1983. Og der ser jeg at Kjell Kristian har fått tak i Roger Lindqvist. Vær så god, Kjell Kristian. Ja, Roger Lindqvist, trener på Furuset. Gratulerer. Takk så mye. Var det en nervepåkjenning? Ja, det var det faktiskt. Jag var orolig före den här matchen angående koncentration. Vi alla ville avgöra med den tredje matchen här, men det är svårt att koncentrera sig när matcherna kommer så här. Nu har du alltså sörjat för att Furuset har blivit vårt desidert bästa lag. Är det väldigt mycket tränarens förtjänst eller vem ska ha mesteparten av äran för att Furuset är så gode och blivit årsmästare? Ja, jag kan ju tala om att fram till dagens morgonträning så hade vi 248 gemensamma träningar plus 55 kamper och dessutom en del individuell obligatoriska träningar, så att det ligger mycket hårt arbete bakom. Det gör det. Det är som en väldigt flott gäng där, som är mycket sympatisk och seriös i det först. Ja, det är enormt fina gutter. Fin inställning och ja, det är ett lag. Det är inte någon, även om enstaka spelare kliver fram och gör poäng i matchen, så är det laget som vinner hela tiden. Skall nu Roger Lindqvist träna Furuset också till nästa år? Ja, jag har ett år kvar på det kontraktet som jag har gjort med Furuset, så att det blir det väl antagligen. Får du då behålla de samma spelarna och få ända bättre spelare, så att det blir helt omöjligt att göra något med? Ja, det hoppas jag. Nu är det ju styrelsen som får fortsätta eller börja arbeta här, för jag menar att Furuset ska sikta in sig på att kanske göra bra ifrån sig i Europacupen nästa år. För dels för att norsk ishockey är på väg upp över rakt igenom på en högre nivå. Så därför måste man kanske titta även på spelarbiten. Och så Roger Lindqvist, vem var banans bästa spelare? Ja, jag tyckte att vår målvakt Torbjörn Årskar och bästemanspremien lilla backen Tom Jakobsson stod lite över de övriga, men den som vann matchen åt oss, det var våran tredje formation, våra gula femma med Kato Andersson, Peter Eriksson och Mårten Odden, Jörgen Salsten och Abdul Moom Larsen. Då vet vi det, Roger Lindqvist. Nu ska du feira och ha det hyggligt med Furuset-spillere, och vi önskar dig en svärt god kväll och gratulerar med seieren. Det tackar jag för. Det sa alltså då Roger Lindqvist, och då Jon Herby Karlsen, är det du som får lov till att avsluta här från Jordalomtiden. Ja, tack så mycket Kjell Kristian. Detta har varit, selv om det aldrig blev en, ska vi säga, en stor hockeymatch, så bevisade Furuset att det var ingen tillfällighet att de vann grundserien, att de har slått Vålerenga, tre strake seire i NM-finalen, och alltså är Norges i ögonblicket, som de väl har varit mer eller mindre hela säsongen, Norges bästa lag. Det ska bli spännande att följa norsk ishockeys utveckling i den närmaste tiden framöver. Landskampene som jag har nämnt mot Sverige, Sovjetunionen och Finland. Och inte minst selvfølgelig da i Bern i AVM, hvor vi är på första gång på 25 år. Kampene som begynner där 16 april och som varer fram till 2 maj, då detta VM avslutas, och hvor vi ska ha som första uppgave att hålla oss. Vi nummer 7, dårligst, ikke nummer 8, for da rykker vi ned, men nummer 7, eller nummer 6, eller nummer 5, som landslagstrener George Kingston sier. Da har vel ikke vi noe særlig mer her fra Jordal Amfi i denne omgang. Vi sier takk for oss, og setter tilbake til studio på Marienlyst.